Lolly og russen. Yeah. 2013. Woo. Vi kliner til igjen. In the place to be. Kom igjen. Lolly B og Elmo. Tilbake igjen. Sammen med oss har vi crewet fra Batvan. Yeah. Presentere russejentene våre fra Batvan 2013. Alle sammen, ta en skål for Thea, Veronica, Ingvild, Lisa, Hilde, Line, Astrid, Kristine, Dobbel lykke. Det selveste tvillingene, Astrid og Kristine. Jeg tar to. Lollypop for sent. Hvor Batvan og Lolly? Å, faen.